Nå er det klart for et enklere NRK. Et enklere NRK på P3. Vi har prøvd å få tak i Lars, en rapper fra Trondheim med et massivt ry, men hver eneste gang så avlyser han i siste liten og sender da sin egen kompis. Ja, og i dag så fikk vi nok en tekstmelding fra Lars hvor han forklarer at han hadde for lite promille til å kunne stille opp på et radioshow, og dermed så sitter du her igjen, kompisen til Lars. Det driv du ferd og prater shit om en Lars, du? Nei, jeg bare forteller at fyren skriver til oss at han ikke kan ikke komme fordi han har for lav promille. Det tar så dritt. Altså, han Lars ble å si at det er med promille som er damerne, sant? Du kan drikke deg full sammen med dem, og så kan du ligge med dem hvis ikke det er mensen. Ja. Det er godt mulig, uansett. Det er mulig også. Vi har bedt folk stille spørsmål til deg. Du har vært her noen ganger og svart. Det er med spørsmål som er damerne, som ellers blir å si at du kan spørre om de har lyst til å ligge med, men om de sier nei, så ligger du med dem likevel. Ja, ok. Da får vi håpe at det ikke blir noen sånne spørsmål her. Vi kan jo begynne med et fra en som heter Elektriker Olsen. Han gleder seg til helgen og sier, er det sånn at de med rødt hår er nødt til å spare ut skjegg? Alle har det. Altså, dere med rødt... Du vet hva Lars sier om damerne med rødt hår, sant? Det med damerne med rødt hår som må dra på tytte hver tur, sant? Kjem jeg med blod på kuken? Hæ? Støgge. Du, den likte du ser her borte i skjeggapa her, hæ? Ja. Nei, altså, du, han Ravi, sant? Han har jo sånn dere skjegg og rødt og dere greier, sant? Han driver å rappe litt sånn støkt iblant. Skulle ta så færre borte og kjøpe meg noen greier en gang, da? Så blant tobakken min og godsaker, sant? Så jeg støkk under brua på tilhæren en gang. Mm. Og der står steket meg han Ravi og koker heroin. Hive opp en sprøyte og stikk inn i armen. Altså, det digger ikke seg litt happy, men å stå og svaje med en Stratos, ass, det blir for faen meg speisa for meg, ass. Og litt for tamt også. Dette er... Det var Ravi, eller? Nei, det tror jeg ikke var Ravi, det tror jeg er... Du hadde noe mer du lurte på? Ja, vi kan... Det er spørsmålene, føles det som jeg sitter på skolen igjen, sant? Bortsett fra at ikke jeg liker full nå, he. Den tok du. Ja. Så jeg begynner å like jeg litt, for det er noe, selv om det er stygg, da. Ja. Du er ganske styrt. Kan jeg ta et spørsmål fra Per Svein? Han er 27 år gammel. Per Svein? Ja. Ok. Han er 27 år, kommer fra Drammen, og spør, er det sant at lillesøstra til Lars er klar for litt eldre og kjekke gutter? Det er seriøst skrivende. Jeg skriver noe adresse, for det blir blod, og han må passe seg for ørteva hvis han drev å fære bort på ripsa til Lars. Jeg har prøvd meg, og da fikk jeg meg steike meg en liten ørtev selv. Så det er ikke noe å prøve seg på. Han Persvin kan ligge hjem borti drinken eller drammen, den tok du, eller noe sånt der, sant? Det, så jeg tenkte at jeg skulle ta så rappe inn noe greier til jeg. Igjen? Altså, du vet at han Bruce Springsteen, sant? Han er fær og er så feg om dagen, da. Fordi at han drev å avlyse, da, fordi det var en fyr som for bort og døva, som en kjent, da, så gidde han ikke noe å spille konserten. Nei. Men så skulle Lars en gang spille konsert, sant? Ja. Bort ut på Risvollene, da, så hadde hele slekta til en Lars døva, sant? Og, men Lars så tok bare å lå med masse damer og sånn. Nei. Dette er det verste jeg har hørt. Jeg tror ikke noe på deg, men du har altså en rap. Sånn er det når du lever for å være bad, sant? Ja. Men du, jeg tenkte også rappe om en blues, da. Altså, den heter Blues, ta så slutt og så gi deg for å være sånn der boss og sånn at du gidder å spille ferdig en jævla konsert fordi noen døve, sant? Da hører vi på dem. Er du klar for dem, da? Ja. Han bruser, han er så tam, ligger og dunker på en dame som er lam. AIDS-gam, ligger med slam, støgga lemmen Morten Uram. Dypper staken borti alt som bor i hele jævla Nord-Vietnam. Da er det vi som kan å rock, damene maser for ikke nok. Stive staker som en stokk, like brei som noen konglokk. Høvler damene fem i slengen, går på rundgang rundt i gjengen. Bruker kuken til vi sprenger, bytter sitt kondom bare i brengen. Yeah, that's left! Der følte jeg det veldig bra. Du tok Bruce Springsteen for en egentlig en god sak. Sitt du og prater skit, ferdig å slenge skit om at Lars driver å drikke seg full på heimert i helgen, eller?
det er, jeg har ikke nevnt noe om det. Jeg skjønner ikke hvor det her kom fra. Du tar så pasta litt nå, gud. Jeg sitter her. Det er sånn skjeggfyr. Nei, det her gir ikke jeg heller. Vet du hva? Nå skal vi høre noe ordentlig musikk da, i stedet for rapping av det. Pony med Pirate med Sings. Det med Pony the Pirate, som det med damerne, sant? Ja. Du tar også ligge med en utgjørende andre å gjøre. Et enklere NRK.